Her i dette rommet har det ligget en pasient med antibiotikaresistente bakterier. Nå har denne pasienten blitt klarert for smitte, men rommet er det viktig at blir desinfisert. Her er første desinfeksjonsdyse. Denne dysen dekker forrommet og sikrer at forrommet blir forsvarlig desinfisert før vi går inn til hovedrommet hvor døren er lukket. Dette er dyse nummer to vi kommer til, og denne dysen sikrer at hele dette rommet blir desinfisert med hydrogenperoksid. Og her har vi den tredje dysen som er fastmontert, og det er en veldig stor fordel at den finnes her på toalettet og badet til pasienten, hvor mye av pasientens personlige hygiene foregår. Renholder er nå her inne i påkledd smittevernutstyr. Fordelen er at dette kan programmeres på utsiden. Det er veldig flott for renere å slippe å stå lenger enn nødvendig inne i et rom med smitte. Hun krysser av og godkjenner sjekkpunktene for at skaper er åpnet, toalettlokk er åpnet, slik at dampen skal komme til. Så setter hun på desinfeksjonsprosessen. Lyset tennes, og prosessen er i gang. Her inne har vi to ting. Her har vi et elektronikkskap med væskebeholder og en kompressor. Denne maskinen tar inn luft fra rommet og pumper det ut med høyt trykk inn i rommet til hver av de tre dysene der inne. Her har vi da elektronikk, og så har vi en væskebeholder som inneholder hydrogenperoksid. Væsken pumpes opp av de tre pumpene gjennom disse tre rørledningene her til hver sin dyse inn i rommet. Og ved dysen så møtes luft og væske og blåser det ut i rommet og skaper en tåke som fyller rommet med hydrogenperoksid. Med denne nye metoden har vi nå kvalitetssikret og gjort en bedre desinfeksjonsprosess enn det vi hadde tidligere. Og du er garantert på en bedre måte at mikrobene som finnes i rommet blir drept.